about me. You know I ain't lying. Cause I hate wasting time. You said soon we'll be leaving this place. No life to find. And you were looking hell of fine. God was still making up my mind. Okay, I'm going to go for a team to be mindful. Okay. Sign nei til fast passord. Yeah! Thank you. Okay, et bærekraftig tips å lade seg i klær, eller gå på sånn klesplatt. Ikke kast middagen din hvis du ikke gjør den ferdig. Spis av den til lunsj, eller neste middag dagen. Ja, bruk mindre tid i dusjen. Dusj sammen! Ja, jeg liker det. Ikke spis så mye rødt kjøtt. Eller, ikke spis så mye kjøtt generelt. Ja. Ikke bruk mye plastikk. Bruk sånn bærende. Reis kollektivt. Preference between desire and a deference, 'cause I always leave.